Timen er ved innhegningen til hippogriffene. Hallo, bra jobb med Gnav, men regn med at han kommer til å ta igjen. En fra Håsbro sa at han så en av de der desperantene. Han sa det var nede ved innsjøen. Nilus venter på oss, Harry. Vi er den fremste timen. Spritt inn! Hallo, Gunnar. Hallo, Gunnar. Hallo, Gunnar. Nøkk ligger og lurer i elver og bekker og kneler for å få forbipasserende til å bruke dem til å komme seg over. Hvis du prøver dette, prøver nøkken å dra deg under vann og spise deg. Spritt inn! En sverm med feer nede i den forbudte skogen. Du får 5 samlekort hvis du klarer å bli kvitt dem. Jeg hørte rykte om Sirius Svart. Ta det rolig, vi tar ham nok snart. Klar for Stella magiske vesener? Jeg håper det er sant at Jygritt skal undervise i år. Hyggelig av Nilus å vente på oss. Vi må vel komme oss til timen snart. Spritt inn! Dobbelsalamander kan kjøpes fra magimenasjeriet i Diagonalmenningen. Svømmer rundt omkring og liker alger. En fra Håsbro sa at han så en av de der desperantene. Han sa det var nede ved innsjøen. Hallo, bra jobb med Gnav, men regn at han kommer til å ta igjen. Skogen. Det er en svær sverm og feer der. Hvordan går det med kortsamlingen, Harry? Jeg har alle heksene og alle trollmennene. Vikstavio! Vikstavio! Vikstavio!
stelle av magiske vesener. Jeg håper det sant at Ygritte skal undervise I år. Hei Harry, Ronny, Hermine. Skal vente på at dere har tenkt å utforske litt før timen, ikke sant? Masse supre hemmeligheter utenfor borgen I år. Hvordan går kortsamlingen, Harry? Jeg har alle heksene og alle trollmennene. Phoenix, en mild og forsiktig skapning som lever ufattelig lenge fordi den gjenfødes hver gang den brenner opp. Phoenixens sang magisk, og tårene den gråter har helende egenskaper. Hallo, Lilla kjempepadde, liker døde fluer og andre insekter, har en lang, grønn tunge. Hørte du om fjene ute ved skogen? Det en kjempesverm! Jeg har hørt at det en prefekt nede ved skogen som gir samlekort til den som blir kvitt Cornwall-feene. Stor hundaktig ånd som finnes I den forbudte skogen, ferdes alene eller I grupper. Harry, jeg tror de trenger hjelp nede ved skogen. Det en svær sverm av feer der. Vigramio! Harry, Ronny, jeg hørte dere lærte gnave lekse med riktig semper.
Bra jobba. Jeg har hørt rykter om at det desperanter nede ved innsjø. Det nok bare tull, håper jeg. Stella, magiske vesener er rett gjennom denne porten. Oi! Og dette ser ut som et angrep av feer. Når dere ferdig med å ordne opp på feene, er Stella magiske vesener denne veien. Det opp til deg, Harry. Vi kan utforske litt, eller følge etter Nilus til timen. Feer? Kom dere vekk! Vi har et feangrep å ta oss av. Hvordan kan vi hjelpe? Bruk formler mot brønnen for å spre dem. Dere må jobbe sammen for å bli kvitt dem. Hvis du ikke greier å ta alle på første forsøk, kan du prøve om igjen så mange ganger du vil. Du får et samlekort hver gang du tar knekken på en sverm. Hvis du kan jage alle feene i brønnen, får du alle fem kortene i settet. Men det ikke lett. Prefekten sa at vi kunne få alle fem kortene i settet hvis vi kunne bli kvitt feene for godt. Vi skal
Jesper! Det var fantastisk! Børre den blodtørste. Middelalderen, årstall ukjent. Bodde i et slott på toppen av en forhekset bønnestengel. Angivelig glad i å spise brød laget av benmel og drikke blod fra engelskmenn. Ble drept av en gud som het Jack. Kyklo, en enøyd kjempe som bodde i en hule ved foten av Etna. Ved hjelp av noen sauer klarte den greske helten Odysseus å drepe ham. Goliat, bibelsk, årstall ukjent. En gigantisk leiesoldat brukt av filisterne i krigen mot israelittene. Ble drept av en ung gutt med slynge. Morholt, antikkens Irland, årstall ukjent. Den gigantiske broren til kongen av Irland. Ble forsøkt drept av den irske helten Tristan, men klarte likevel å skade helten med et forgiftet sverd. Hengist fra Øvre Lovenes, 1400-tallet. Kjempedrept av den berømte kjempedreperen, Giffert Ollerton.